ikke vet hvem jeg er. Jeg er Linda, og jeg er leder for festivalstyret, Reunion Rock Festival. Ja, nå skal vi begynne. Ja, her har vi forresten. Hei, jeg heter Kalle. Jeg er også prosjektleder på svenska sidan. Det fattas lite folk her, så vad fan är alla? Hallå! Nu kör vi som fan. Ska jag ha världens bästa rockfestival, ikke sant? Nu ska vi ha så mycket bra band. Och vi ska börja med ett genialt, genialt band från Uddevalla. Extinction Worship. Reunion Rock Festival er reunion generelt, det er et samarbeid mellom Rockhus i Halden og Musikkhus i Uddevalla for å få i gang et musikknettverk for ungdom. Da prøver å få ungdom til å kunne reise rundt, spille, lage sin egen turnéliste og få egne erfaringer, nye erfaringer og bedre erfaringer. Og det er jo som regel bedre å stå på scenen enn det man gjør å stå på et øvningsrom eller bare spille sin egen ting. Dere ser en liten festival i Halden. Dere kan for eksempel i dag se Posters, Asplover og flere gode band. Og et regne, det er med oss. Takk. Thank you.
Festivalen? Jeg heter Marne Brekke, og festivalen jo superartig. Den veldig bra og sånn. Verden kunne selvfølgelig vært mye bedre, og Letting Madness da det beste bandet. Lars Remi I dag, han ikke med I banen egentlig, men han som spiller, han har tatt seg ferie til Tyrkia, så han steppet inn for han. Trommesolo? Hva det? Fjerne det. Jeg blir kvalm. Da skal vi spille en sang som heter Fuck Me. Woo! Woohoo! Espen Holtan heter jeg, kulturkoordinator I Halden kommune og ansvarlig for Reunion-festivalen, som dere har sett en del av. Jeg fant den feteste rockfestivalen jeg har vært på noen gang I Halden. Dette et Interreg-prosjekt, og kjære Interreg-sekretariat, dette bedre anvendte penger og midler, og det kan dere lete lenge etter. Her har det vært 300 svenske og 300 norske ungdommer samlet og spilt rock. Og vi kjente hverandre, og nå skal 27. august skal vi til Uddevalla og gjenta suksessen jeg har hatt her I Halden I dag. Blir bra. Just waiting for a little
ansvarlig for festivalen. Jeg synes det går greit. Jeg var superstressa i begynnelsen, men nå begynner det å falle på plass. Jeg gjør masse festival. Det heter jag faktiskt. Jag gör det. Jag tycker festivalen är fin som helst. Speciellt det vackra vädret. Sound experiment, and just gonna sound check, yeah. Mycket, mycket av min och henne.